kids say the darkest things. I dag, 11. september. Jeg syns det er veldig koselig. Var det krig? Så pleier jeg å gjøre mye koselig med mamma og pappa. Ja, de krasjet inn i en blokk. To blokker. To fly krasjet inn i to blokker. 19. verdenskrig. Det er en dato som det kommer hvert år. Mange med døde. Ja, de fleste som var på skipet. Ja, og selvmordstitterne da. Han, jeg husker ikke helt hva han heter, men kjørte i det flyet fordi at han tror jeg var kanskje litt misunnelig på at de hadde så, i Amerika, at de hadde så stort tårn. Og jeg hadde aldri turt å hoppe fra 14 meter opp ned rett på asfalten. Altså, når de styrte rett mot det tårnet, og så hoppet de sjåførene ut av flyet med fallskjerm, og så var det mange andre inni, og så døde de inni. Ja, nei, jeg bare liker den dagen. Jeg synes det er en fin dag.